Og etter to herlige døgn I Olo, så det på tide å reise videre. Men nå skal jeg til en campingplass rett I nærheten av Albufeira og treffe Odd Arne, som pakker bobilen I oktober og reiser hit for å være her I 6 måneder. Noe han har gjort de siste 6 årene. Og på vei 125 så tar det en snau time, og så jeg fremme. Og får en utrolig fin plass jeg kommer til. Ser bra ut, Globia. Grønt og vakkert. Trivelig å se deg, Odd Arne. Her nyter vi en deilig middag på den lokale restauranten like I nærheten av campingplassen. Andebryst på meg, faktisk. Og I dag, vet du, våkner vi til knallvær, og det passer bra, for vi har planer om en tur I dag. Og Arne og Odd Arne, de koser seg I sommerskjola, vet du. Det har vi det så godt som vi kan. Og så drar vi, vet du, vi skal til Mont de Hoxha. Da Odd Arne og jeg på vei til Orik. Og et spisested oppi der som heter, eller kalles Grisen. Så kommer det 15 stykker til fra campingplassen senere I dag, så det blir litt av en fest I kveld, tenker jeg. Gleder meg. Og veien til Grisen jo vakker, da. Se her. Jeg elsker dette landskapet. Og da vi snart fremme. Og her ligger Mont de Hoxha. Og her kommer velkomstkomiteen I Russland også. Og Arne forteller meg at vannstanden på vannet her utrolig lav I forhold til hva som normalt. Så høyt. Så høyt, ja. Så stort. Ja, nesten opp til blinken. Og så gjør vi det som kalkunene her ikke så gode til. Vi flyr over vannet. Og stadig flere av Odd Arnes gode venner fra campingplassen kommer med bobilene sine. Og alle sammen bor på plassen gjennom hele vinteren. Hvor restauranten vi skal spise på I kveld ligger? Jo, inne I krattet der borte. Her skal vi spise I kveld. Hadde jeg kjørt forbi her sånn tilfeldig og ikke visste om det, så hadde jeg ikke stoppet her, tror jeg. Men se på omgivelsen her. Dette blir stas. I løpet av den korte tiden jeg har vært I Portugal, så har jeg fått utrolig mange tips om å reise hit. Men nå det på tide med en liten iskalle. Og snart alle bobilene som har kjørt fra Park de Galais på plass. Utrolig trivelige folk. En blanding av nordmenn, dansker og svensker. Med noen herlige svensker I suverent overtall. Hallo! Hallo! Kveldssola magisk. Se på dette her. Og så plutselig sola borte, og da blir det bekmørkt. Og mannen I huset allerede I gang med grillinga, vet du. Det blir herlig kylling til middag. Nam nam! Og der rusler Maria forbi også, for å se om alt I orden. Se på det her. Nå skal vi storkose oss, og for en festkveld det blir. Så hjertelig takk dere to som har stelt så vanvittig godt med oss. Om festen over? Nei, nei, nei. Og I morgen skal Odd Arne og jeg til fjells, til Monchique og Foya. Gleder meg.